I'm not 100, I'm sorry, I'm not 100%. Hei og velkommen alle sammen til Naturvernforbundet sin klimastua. Dette er andre klimastua som jeg har hatt, som er da en webinarserie som vi lager om ulike viktige tema i klimapolitikken og hvordan alle fortsatt kan bidra mens dugnaden mot koronaviruset pågår. Og Klimastua episode 2, den handler om hvordan Norge fortsatt kan gjøre sin rettferdige andel av verdens klimadugnad, både under og etter koronapandemien. Og økt klimabistand til sør, det er et av kravene til klimastreikende barn og ungdom i Norge. Og verden er fortsatt langt unna målet om 100 milliarder dollar til klimafinansiering i sør hvert år. Så er økt klimafinansiering til lavkarbonutvikling, tilpasning og tap og skade fortsatt mulig etter koronakrisen. Hva bør vi prioritere i Norges klimafinansiering, og hvordan kan vi fortsatt sørge for klimahensyn i norsk bistand? Det er noe av de tingene vi skal litt innom. Og vi skal etter hvert skal vi høre fra Thea Sofie Rusten Grasveit, som er politisk rådgiver i Slugg, Nettverket for rettferdig gjeldspolitikk, om utfordringer knyttet til ulandsgjeld, klimafinansiering og koronakrise. Og så er vi også så heldige å ha med oss utviklingsminister Dag Inge Ulstein, som skal få lov å snakke litt om hva Norge skal, sine planer er, hva man skal gjøre med klimafinansieringen og klimahensynene i bistanden, også post-koronakrisen. Men aller først, så skal vi høre fra forfatterne av en ny rapport om global og norsk klimafinansiering, som er bestilt av Forum for utvikling og miljø, Kirkens Nødhjelp, Regnskogsfondet, Caritas Norge, Utviklingsfondet og Naturvernforbundet, som heter Funding What Counts. Og forfatterne av denne rapporten, det er Hans-Peter Djeigård og Andrew Hattel fra Inca Consult, som har jobbet med bistand og klima i mange år. Og de skal presentere rapporten på engelsk. Og så etterpå, så når vi går over til de andre, da går vi tilbake til norsk igjen. Og det er mulig å stille spørsmål etter, både etter at innleder er ferdig, men også underveis ved å bruke de her chattfunksjonene på sosiale medier. Og så tar vi opp de spørsmålene som vi får, og man kan enten stille spørsmål på norsk eller engelsk. Det er akkurat det samme. So, da starter vi bare, og welcome Hans-Petter and Andrew, and thank you for your report, which came just before the corona lockdown began. We look forward to hearing about the report's findings and, if possible, how they can be followed up in light of the corona crisis. So the Zoom stage is all yours. Thank you. I think Hans-Peter is going to take the lead once he's unmuted himself. There we go. Can you hear me, Andrew? Yeah. Yeah, okay. Yeah, hello everybody from Copenhagen. Sunshine in Copenhagen. I were happy before the lockdown to be at the Golo Gudbrandsdalen on skiing in March, beginning of March. So I really like your mountains and long run. Now I will present our report for the forum. You can see the first front page now, because it has a lot of impact, for instance, also on poor farmers, which will be one of my key issue in the presentation will be about the poor countries and the poor population as farmers affected by climate change, particularly needed adaptation. Here you can see the seven chapters in the report. We will start with the trends internationally. We will look briefly into the Norwegian and then go into international organization and end up in chapter seven with a number of recommendations for Norway. First, the important question, this year,
Paris Agreement turned into force in 2020. And there was a commitment for $100 billion for 2020. And as you can see here, we have reached about the half of that in 2017. So 54 billion in public, and with mobilized private, it's like Norfund, for instance, in Norway. If we include Norfund and similar IFC, the World Bank, we'll get 71 billion US. But we still have a long way to go to the 100 billion. We lack in 28 billion. We lack in 40%. We only have 18, 19, and 20 for reaching the 100 billion. And the reason is that reporting to international reporting is often 2 years behind. We have in this report the table, the figures from Norway, very kindly from the Norwegian NORAD statistical department. But there's really a lot to be done in the world. I'm sorry, my screen is locked. What to do? I think you were painting quite a good picture, Hans-Peter. Maybe it's okay to just talk through it. Yeah, I cannot. I'm sorry, I cannot control the Zoom. Okay, I try to continue. I'm sorry. Is it okay now to listen, Andrew? Yeah, it's fine. Yeah, we can hear you well. Yeah. So a major concern looking at these international figures is that only 26%, about 13 billion, is going for adaptation. And then 75% for mitigation. All these figures are from OECD in Paris. Here we have how is it with Norway, our chapter 3. And you can see you had a big, you increased very fast after the COP15 in Copenhagen up to 6 billion in 2013. But then you dropped down the ambition level in Norway. You got a little bit more in 2018, and at least I'm happy to know that you have increased further in statsbudgeted for 2019 and 2020. But still, there's a long way to go. You are about 5 billion Norwegian kroner in 2018, including core funding for international organization, what we call imputed. And the next is on adaptation shares and LDC. It's not a surprise that your interest in Norwegian initiative, forest initiative, is of course capturing a lot of Norwegian funds, maybe up to about 3 billion Norwegian kroner this year. That of course implied that you are low on adaptation shares. It's about 9-10% of your climate finance is adaptation. You're a little bit better on least developing countries with 37%, but just to compare, Denmark is more than 50%. So you're relatively low also in the least developing countries, probably because forest programs often have been in middle or upper income countries. So we suggest Norway to have a stronger focus on adaptation in least developing countries. In the chapter 4, we have made, in fact, my colleague Andrew went deep into the OECD database. So we found out how much public climate finance have been challenged through international organizations in 2017. And I think the yellow one is really what highlight important information. The Green Climate Fund seems to get much more attention in at COP25 and many other, but in fact they only channel about 2% of the total public climate finance. It's about 1.1 billion,
And all the international organizations like United Nations based and other adaptation funds, so on, totally 6%. 6%. So for us, it had been a surprise to see the multilateral development banks. Can you see the 44%? So that's almost half of the world's climate finance going through a multilateral organization. And Tia, Sophia later, well, I think we'll spoke much more about that, that that's about the loan-based climate financing. So a bit surprising that the international organization, except the banks, cannot capture more of the total finance. We have in chapter six gone through each of, well, about 18 international organizations. Can you see some based at the top, UN based, some World Bank based, and some that the Green Climate Fund, GGGI. So we have gone through all what we could find of international evaluations, what's called MOPAN, that's a system for performance assessment of international organizations. So based on that, we have made an assessment, a rapid assessment of the 18 organizations. That can be found in the report, and you'll hear some specific recommendation later. This one is a bit summarizing from our international figures from the OECD, the global picture, where you the idea is to end at the top 100 billion in 2020. We still lack the 28 billion. Can you see this in the blue, 28 billion lacking from 71 billion. And then the other, the red one, are the Norwegian figures, where you are about these 4 billion climate finance from Norway. In fact, you decreased, you went down 22% compared with the best years, 14. Now we know you are increasing the Norwegian and the statsbudget 19 and 20. But my point in that would be you need much more from Norway and from Denmark and from other international rich countries to go for the 100 billion. We will need more. I have here, the last will be some called strategic orientation in this chapter seven, where the first is exactly that you should increase further than the national budget statsbudget 2019-2020. The second, that you need to do more, you need to do with different challenges, particularly as only 6% today is international organizations. You need to, Sophia, you will talk more about the loan and grants. So I will skip that. You will come back to the loans. I'm impressed about the role of the Norwegian Climate and Forest Initiative. I think it's so important that there's a country taking lead in the world on all the sustainable forest issue with the people in the forest. So keep that going, but then you could do much more on adaptation, resilience in least developing countries, LDC countries. That's another recommendation. And then I think a little bit important, maybe also we have the presence of the developing minister from Norway. I know there is a trend in many, also in Denmark, to increase multilateral use of multilateral channels. But I think with this observation I've shown before on only 6% of the climate finance through international organization that can use, that is not loan, World Bank, development banks. I really will recommend that you keep maybe a balance, like half of your climate finance, also the increase could go at bilateral channels and not only the international. The Green Climate Funds do not have sufficient capacity to absorb a huge increase in Norwegian, maybe hopefully in 5 years. But I think really you should go also with bilateral programs. And I think Norway, I visit your forest program in Ethiopia. I was impressed going out to the forest area with Norwegian support. You work with the small farmers, the small
people living in the community, in the forest, the sustainable agriculture, water management. I think you can do things very important also bilateral programs. Another one in the same line is to use Norwegian and international NGOs, because when we want to increase adaptation and resilience, community-based resilience, not everybody have this capacity, and not necessarily all international NGOs, international organizations. I think personally there is an overcapacity. There is some capacity within Norwegian and international NGOs, like CARE, others, Oxfam, others, who can handle well community-based interventions related to adaptation resilience. So that's a maybe make an envelope and budgetpulje to calls for Norwegian and international NGOs as a way to expand also your bilateral support for climate finance. Then the next, the number four, there is some, of course, we also believe you should use international channels, and you're already doing that a lot. I just went through some where I think you maybe could do more. The scaling up renewable energy, SEP, REP, and the Sustainable Energy Fund for Africa, CEFA, Danida is part of the last one. And maybe to the minister, sometimes you could also, I know you have soon a minister meeting. I think you can also sometimes agree among the Nordic countries that CEDA, Sweden take lead in one organization, Norway in another, and for instance, Danida in the CEFA, which already have been supported by Danida for, I think, 7 years. So this kind of, to share the workload, we also have identified some interesting adaptation, like the IFAD as a sub and the FAO adapt, maybe some interesting things. And I already mentioned the Green Climate Fund. So my last, you know, we have to say in Denmark, Norway is better on handball than Denmark, particularly the ladies. You have been in 20 finals. I think there is a need for leadership in the world. And now Denmark, we are proud from the last election, last summer, where climate change was all around in our election. So we now have an agreement in the parliament. 95% of the member of parliament agreed on 70% reduction by 2030. That's something where Denmark take lead together with Finland. I really think Norway, you should continue taking lead and much more, even more lead. Somebody I have heard from Høyre had mentioned a figure about 12 billion Norwegian kroner in total. That would be a double up from the current, maybe 6 billion to 12 billion. I think these kind of commitment from the Norwegian politician would be very helpful, both for the climate change and for the handball. Thank you. Thank you, Hans Petter. Tusen takk for det. Og da for å ta en liten, vi skal ta en liten oppsummering på norsk, så kan vi si at anbefalingene da, som kommer fra denne rapporten, det altså at man skal gi mer midler til tilpasning, og ikke minst til de minst utviklede landene gjennom multilaterale og bilaterale kanaler. Og så var det litt utfordringer med teknikken med å dele skjerm, men der ligger rapporten ute på Facebook-arrangementet, sånn at hvis man følger med på streamen og vil se konkrete figurer som Hans Petter snakker om, så er det fullt mulig. Men da går vi videre, og da skal vi høre litt fra Thea Sofie. Vær så god. Ja, tusen takk, Silje. Og bare en liten side note, siden du nevnte håndball, så bare ta en liten shout-out til min fantastiske stemor som hører på, som var landslagskeeper i håndball på 80-tallet. Ja. Men i alle fall, tilbake til gjeld og klima. Jeg tenkte, i første gang så trenger jeg å snakke litt sånn overordnet om global gjeld og konsekvenser av koronakrisen for å på en måte tegne opp et bilde av hva det har å si for klimafinansiering spesifikt.
Og jeg vet at Dag Inge, vi hadde jo et møte om dette forrige uke, så du har jo litt oversikt over utviklingspolitiske, utviklingsøkonomiske konsekvenser av koronakrisen, men i alle fall bare for å tegne opp et bilde som ikke er alt for langdrygt, så er det jo sånn at før korona så hadde statlig gjeldsbærekraft vært i en veldig dårlig trend etter finanskrisen i 2008, og særlig de siste 5 årene. Før koronakrisen så var det 34 av de fattigste landene i verden som allerede var i gjeldskrise eller i høy risiko for krise. Og det er liksom linket til en sånn generell utvikling som har å gjøre med at vi har forsøkt å komme oss ut av forrige finanskrise gjennom å låne oss ut av den, ikke sant? Man har vært på null og prøvd å låne seg opp for å kunne bruke penger på å skape arbeidsplasser som vil igjen få økonomisk vekst opp på beina. Og det har vært viktig og bra, men det kan fort bli for mye av det gode, og det har det blitt de siste 5 årene særlig for mange utviklingsland, men også for mange vestlige land, bedrifter globalt. Aldri i fredstid har den globale gjelda vært så høy som den var før korona, ikke sant? Og vi har sagt i flere år, nå er vi utrolig dårlig rustet til å møte en ny finansiell krise hvis det kommer. Og det kom, og den krisen var mye større, mye vanskeligere å håndtere enn det man kanskje hadde sett for seg. Så på overordnet nivå globalt, så er det 2 ting som må til for å få kontroll på gjeldsbærekraften overordnet. Og det er at man må styrke de globale systemene for å skape ansvarlighet i långivning og låneopptak. Og det gjelder all långivning och all låneopptak, men också lånebaserad klimatfinansiering. Och så är det 2 som man måste styrka de globala systemen för att lösa statliga gjeldskriser när de uppstår, för de statliga gjeldskriser har konsekvenser för allt, men också väldigt mycket för klimatfinansiering. Så man må styrke de globale systemene for å håndtere statlige gjeldskriser når de oppstår. IMF og Verdensbanken gjør jo mye, men det ligger litt i sakens natur at de er nødt for å fremme lånebaserte løsninger. Og det er en stor utfordring når gjeldsbærekraften allerede er ganske kjør, eller ute å kjøre. Det har kommet i de siste dagene, så har det kommet et nytt push på å få til et globalt system for gjeldshåndtering initiert av FN. Det er fordeler knyttet til det, fordi alle land har en stemme i FN. De har sjanse for å ha en mer inkluderende prosess som er mer uavhengig av kreditorinteresser enn det internasjonale finansinstitusjoner som IMF og Verdensbanken kan. Men det er i hvert fall liksom 2 spor det er veldig viktig å følge fremover som vil ha store konsekvenser for klimafinansiering. Men klimafinansiering spesifikt, så er det også veldig viktig å tenke på hvordan dette vil spille ut de neste årene, og det er en del viktige ting å tenke på, det er at klimafinansiering, det kommer til å bli enda flere om beinet når det kommer til hver eneste krone fremover, enten det gjelder på en måte utdanning, helse, fattigdomsreduksjon generelt, om det gjelder altså hungersnød for den sakens skyld, som er en stor konsekvens som kommer til å komme nå i etterspill av koronakrisen. Jeg tror det var senest i går at det ble estimert at rundt 30 land kommer til å se hungersnød de neste årene på grunn av korona. Og 100 millioner mennesker kommer til å være i fare for hungersnød. Men også klimafinansiering blir jo da bare en av mange poster på programmet, ikke sant? For hva som skal finansieres fremover. Og da tenker jeg at når det blir såpass trangt om ressursene, så blir det veldig viktig å insistere på flere ting. Det ene er jo på en måte at krisepakker skal være i ganske stor grad rettet mot å skape arbeidsplasser i fornybar sektor. At ikke alle krisepakkene går til å subsidiere gamle industrier og oljetunge industrier. Men det blir også viktig å fortsette å fokusere på bistandsbiten av klimafinansiering, og det går på nettopp dette med selvfølgelig det historiske ansvaret som rike land har for utslipp, men også at utviklingsland vil ha enda vanskeligere for å kunne påta seg finansielle forpliktelser knyttet til grønne investeringer og klimatilpassning og utslippsreduksjon i årene fremover, rett og slett fordi lånekvoten allerede er maksa til andre ting, og man allerede har kuttet til beinene på helse og utdanning og investeringer generelt.
Så det blir veldig viktig å fortsette å fokusere på at vestlige land bidrar med bistandsbasert klimafinansiering, og at alt som rapporteres inn mot 100 milliarders målet er bistand eller gaveelementer i sånne lån med gode betingelser, det som man kaller for grant equivalent. Og så blir det viktig at Norge også kan fortsette å støtte opp om at mye av støtten som går gjennom multilaterale utviklingsbanker går til grønne prosjekter. Men litt sånn som ble nevnt allerede tidligere her, at en mye større andel av det må være grant equivalent, og at det er et stort paradoks å tilby lån til land med skjør gjeldsbærekraft, særlig til tilpassning, fordi det er ikke noe som kommer til å generere et overskudd på samme måte som utslippsreduksjoner i form av investeringer i fornybar teknologi som blir kastet av seg, ikke sant? Tilpassning handler først og fremst om å unngå store utgifter i fremtiden, så det vil ikke generere et overskudd som man kan finansiere disse lånene med, da. Og er det noe jeg har glemt å nevne da? Skal vi se. Ja, og så er det også en ting som kan knyttes til de liksom mer sånn overordnede systemene på gjeldshåndtering globalt, og det er at man trenger en global gjeldshåndteringsmekanisme for å håndtere all statlig gjeldskriser, men man bør også ha noe litt sånn spesifikt rettet mot land som er særlig sårbare for klimakatastrofer, som for eksempel øystater. Der har man jo hatt en del sånn forskjellige forslag på bordet for gjeldsslettemekanismer med moratorium for SIDS, Small Island Developing States, når det kommer for eksempel en orkansesong som slår ut enormt stor prosent av bruttonasjonalprodukt, og så etterkant så må man låne penger for å få nasjonaløkonomi på beina igjen, og så videre. Så det de landene trenger er bistandsfinansiert klimatilpassning, og de trenger å få gjeldslette i etterkant av sånne naturkatastrofer. Jeg tror jeg har nevnt det meste da, men ja, eventuelt hvis du kommer på noen spørsmål underveis, Dag Inge, noe jeg glemte å si, så gjerne still spørsmål tilbake. Yes, takk. Du har for det. Det var kjempefint. Og da går vi videre til den siste innlederen som skal få si noe. Da er vi jo veldig spent, og det er jo Dag Inge Ulstein, som er da vår utviklingsminister, for å høre litt om hva som er Norge sine planer nå fremover. Så vær så god. Tusen takk, Silje. Tusen takk for invitasjonen til arrangementet. Alt er jo mulig å gjennomføre, viser det seg, selv om det er litt annerledes. Og tusen takk for at dere står på i ulike organisasjoner på ulike måter gjennom det her. Det er veldig viktig for oss å få den type dokumentasjon og rapporter som blir lagt frem her i dag. Jeg hadde i dag morges, så var det veldig første eller andre møte mitt i dag, var med lederen for Global Center on Adaptation, altså Ban Ki-moon, og den nederlandske styrelederen hans. Og i forkant så hadde jeg fått sendt over noe fra Ban Ki-moon som er veldig tydelig, som deler bekymringen av dere også. Han formulerte det sånn i møtet også, at det er veldig få politiske ledere og andre som vil føre en kamp på to fronter, samme han sa det, fordi han opplevde at det har blitt mer momentum rundt både generelt klima kampen og klimaagendaen, og så kom på en måte klimatilpassning som en sånn lillesøster eller lillebror inn i det bildet, og nå kommer på en måte helse og covid-19 på en måte og er i fare for å liksom bli en ny front som gjør at vi beveger oss. Så er jo mitt håp da, litt som dere er inne på, at vi kan klare å bygge noen sånn tette broer mellom det her. Thea er inne på det med sult, matsikkerhet. Jeg tror nok det tallet som du har litt beskjed nå, Thea, fordi her tror jeg vi står i fare for flere hundre millioner som blir drevet ut i sult, nærmest på direkten bare av de tiltakene som er satt, altså ikke på en måte covid i seg selv, men tiltakene som er i ferd med å skje. Så liksom den sterke koblingen at vi sørger for at investeringer som nå gjøres og på helsesiden er knyttet til å bygge mer, altså rett og slett klimatilpasset investeringer, da, og som bygger resilience og infrastruktur som står og, på sikt. Så, og det er en bekymring som jeg har, at det ikke kommer til å skje fullt ut. Det må jeg bare si.
Og ønsker i hvert fall at vi skal være veldig, veldig oppmerksom på det. Så jo de tallene som blir lagt frem av Andrew og Hans også tidligere, er ikke godt nok når vi, nå var vel det tallet, fordeling, tilpassning og utslippsreduksjon var det 89%, så det tallet jeg hadde når jeg kom på her var 7, i underkant av 7%. Og da vi vet at det er en balanse som bør være på en helt annen måte. Og litt av bakgrunnen for at vi ønsker å sette det enda tydeligere på agendaen, og at vi har prioritert og vil komme til å prioritere det fremover. Og som jeg sa til Ban Ki-moon i dag tidlig, at vi vil ikke gå bort ifra det vi har sagt med at klimatilpassning, forebygging og koblinger til matsikkerhet er den viktigste saken for oss. Og han var jo inne på det, viktigheten av småskala bønder. Og i mange av de aller hardeste ramme områdene nå, der det er liksom de langsiktige sosioøkonomiske effektene på en måte kommer til å dra med oss fremover, så er jo det igjen i mange av de områdene 70, 75, 80% er jo nettopp knyttet til småskala jordbruk. Og det viser jo bare hvor viktig det er at vi ser den koblingen og investerer riktig der. Utfordrer oss også på det med 37% knyttet til minst utviklet i landet, og jeg vil veldig gjerne være med på et res sammen med danskene og andre på å levere her, og det er riktig gode etterretningskilder her, forstår jeg, til Danmark, og vi skal ha møte på torsdag, og vi har 2-3 møter allerede, og hovedtemaet på torsdag er faktisk Build Back Better og Greener, der vi liksom har det å fordele type organisasjoner eller områder som vi på en måte skal ta led på er for så vidt en god idé, men det viktigste er jo at vi klarer å presse oppmerksomhet og engasjement og midler til det området her, og det håper vi kan få en sterk stemme sammen på. Vi var det første av de nordiske som er med å finansiere det globale senteret for adaptation, og det er jo noe som jeg da vil spille tilbake når dere har god kontakt hos danskene. Jeg vet at Sverige er på gang, så skal vi se om ikke vi klarer å få en liksom felles stemme der også. Så er det jo en veldig sterk kobling. Jeg vet ikke hvor lenge jeg skal holde på her, så du får klubbe meg ned, Silje. Jeg har lyst til å ha liksom spørsmål fra dere også. Og jeg har hatt gode møter tidligere uka med flere av dere, både på det med gjelds moratoriet og den faren det faktisk er nå, som Thea er inne på med myndigheter som må frigjøre penger sånn umiddelbart på grunn av den akutte situasjonen, som gjør at det står i fare for å ta opp liksom, større kommersielle lån, og at ikke de klarer de betingelsene og forventningene som de allerede har på allerede eksisterende lån. Så vi har vært veldig sterkt pådrivere for det. Det er jo liksom Parisklubben og IMF som på en måte står som hovedaktør i det bildet her. Vi har vært pådrivere også for å se om ikke Verdensbanken skulle ha en rolle, enda sterkere rolle. Og så vet dere at den med avdragsutsettelsen som da endte opp med det, vi ønsker jo å se det enda lenger. Både for liksom at den ikke kun har de siste månedene ut i året, men at vi har en lengre periode, og at vi kunne vært enda tøffere i de. Men det var det en klarte å få gjennom. Så det er klart alle initiativ som kommer på det her, og nå har ikke det vært gjennomslag på et sånt FN-spor tidligere. Og det er klart vi er jo en veldig sånn beskjeden kreditor i det her da, der vi har veldig, veldig få som der vi har noe utstående på den måten, og veldig lite vilje hos andre, men kommer det et sånt initiativ som er forankret, og ikke minst at det er en kobling til Parisklubben og det som gir meg fjør på det her, så må vi jo selvfølgelig se nærmere på det. Nei, det er mye jeg virkelig kunne tenkt å ha vært innom, men det er ikke tvil om at selve liksom hele covid-situasjonen, den forandrer jo hverdagen for alle av oss, men igjen, det handler om det mest sårbare, så er det kriser om aller hardest. De som var rammet allerede av klimaendringene er jo de som nå får det her på toppen av alt. Så vi kommer i hvert fall ikke til å bevege oss bort ifra at det er der vi ønsker å se våre investeringer, og ønsker å ta et fortsatt lederskap på det. Og det må skje i samarbeid med sivilsamfunnet, i samarbeid med andre organisasjoner, sånn som
som dere. Så jeg håper vi kan bruke den rapporten som er her. Jeg er glad for på en måte der anbefalingen gikk gjennom det her og ser at det er jo veldig sånn utgangspunkt på linje med det vi ønsker å se en vekst på. Veldig mye av den bistanden vi gir allerede er jo i form av gave. Det er jo Norfund som er på en måte eksempel. Altså, det som ikke er fullt ut innenfor, sånn som det med den ene anbefalingen som kommer her. Det å bruke diversifiserte kanaler, det gjør vi jo i stor grad. Og ser at den kapasiteten til å absorbere, det var jo nevnt fra Hansen side da, i forhold til det grønne klimafondet. Klart at der er det jo alltid en utfordring i begynnelsen av sånne oppskaleringer på enkelte fond, og vi prøver å følge det veldig, veldig tett. Men det gode her er jo at det med tap og skade kom inn som en, på en måte, mulighet til å bruke den mekanismen der også. Og, så vi vil jo følge det tett. Vi økte det i hvert fall betydelig da. Jeg lurer på om vi var en av de som økte mest med vår 100% økning der, og det blir viktig å følge opp, og så håper jeg at jeg klarer å benytte seg av midlene på god måte. Men en sånn diversifisering, det vil vi også se på. Klimafinansiering til minst utviklet land var jeg innom. Det kunne ikke jeg vært mer enig i. Og jeg vet ikke om dere fikk med dere det, men det er OECD-tallene som når jeg kom på her, så hadde det vært en nedgang på 2,7% til de minst utviklet landene i 3 år på rad. Og vi hadde det som hovedtema på både høynivåuka i New York i fjor, på Verdensbanken sitt vårmøte, og på Unga også. Og nå fikk vi altså tall på at det for første gang på en måte hadde snudd. Og det er i hvert fall gode trender som vi må ta med oss videre. Så hva skal vi selvfølgelig... Jeg håper det kommer mer tall derfra også, mer vi får se virkning av politikken vår her. Da. GCF får vi inne på, ja. Det med egne mekanismer. Når det gjelder klimafinansiering til NGO og sånt, som nå står som en anbefaling, det er i hvert fall veldig opptatt at vi må sørge for at de mekanismene som er der blir effektive. Og litt av det som jeg blir utfordret på ofte, det er jo liksom hele veien den der hangen etter å få på nye fond og nye mekanismer og nye. Så det er ikke noe jeg tør å love, i hvert fall over skjermen her. Jeg er i hvert fall veldig innstilt på at der vi har nå allokert store midler, så skal vi være veldig tett på for å sørge på at det fungerer. Ja. Nå har jeg hverken holdt meg helt til manuset mitt eller til alt, men det er jo liksom det å få tid til spørsmålsrunder da, og høre litt tilbakemeldingene. Som sagt, hadde vi en veldig god runde før i uka på det som gikk på gjeld og moratoriet. Det er jo veldig interessant å se hvordan det er å utvikle seg videre. Da er det tekst og lyder som går egentlig på å bli forhandlet om kontinuerlig nå, egentlig. Så det blir spennende å se hva vi får ut av det. Takk, da skal vi åpne for litt spørsmål, og så har vi fått det litt. Altså, denne sendingen går jo live på Facebook, så der har det også kommet inn noen spørsmål. Men jeg tenkte egentlig å starte med et eget et, og det er litt hvordan tror du det er mulig at man kan bygge støtte for økt klimafinansiering på Stortinget også etter koronakrisen? For nå er det er jo ingen helt som vet hva den endelige prislappen blir på alle de krisepakken som man har og alt det som gjøres, og hvordan kan man sikre at man da ikke på en måte gjør det enkle, som er kanskje å kutte i bistand som på en måte er langt unna Norge? Skal vi se. Nei, det er jo nettopp å lage den koblingen mellom det som sånn helt intuitivt folk forstår, altså for å si det rett og slett så enkelt, og da tror jeg at det som er så tydelig også i det vel artikkel 2.1, ikke sant, i Parisavtalen, som det handler ikke kun om utslippsreduksjon. Vi skal ikke liksom senke ambisjonene våre der, og det har ikke vi, det kommer til både å koste, og det må det koste, og skal koste. Men når vi har ligget på under 10% av porteføljen av klimatilpasning, og Parisavtalen er så tydelig, sant, det står jo rett ut at det handler om tilpasning, det handler om bærekraftig matsystem, og det handler om finansiering, og det er to beina som skal være likestilte. Da tror jeg det å høre at det er 265 millioner som nå står i fare for å bedreve ut i sult, på toppen at det allerede er 820 millioner som er der. Det at jeg hørte fra Nigeria tidligere, at så mange som 87% av befolkningen står i fare for å bli på en måte drevet inn i kategorien ekstremt fattige.
Og da det noe med at de krisepakkene som kommer og må komme, de må da være på en måte sjekket av med at det klimatilpasset, at vi bygger ikke tilbake til desember 2019, men vi bygger rett og slett for det som Parisavtalen sine forventninger til oss. Og det handler jo om hele strukturen som nå på en måte skremler for å håndtere covid. Alt fra humanitære organisasjoner, hvordan de nå på en måte bruker de pengene som der igjen til de tunge, dyre infrastrukturprosjekter som blir satt i gang. Jeg tror Stortinget veldig våken for det. Jeg har i hvert fall sett det liksom en god tverrpolitisk allianse som gir det oppmerksomhet. Så det egentlig ganske, jeg ikke så bekymret for hva Stortinget vil mene om det. Jeg er mer opptatt av at vi må sørge for å vite at de, altså både organisasjonene og de midlene som bevilget, både direkte til klimatilpasning, men også det andre vi gjør nå på helse og på næringsutvikling og på andre felt, på linje med det som målet vårt. Det er mye vanskeligere. Det er det altså. Og ting skjer så utrolig raskt, og vi har fortsatt ikke liksom full kunnskap om på en måte effektene og konsekvensene av covid i mange av landene vi jobber i. Og så har vi også kommet inn et spørsmål på Facebook som stiller spørsmål ved dette olje for utvikling-prosjektet til Norge, og hvor lenge man kan ha den type på en måte bistandsprosjekter, og hvor lenge det vil egentlig være bærekraftig. Det ikke tvil om at olje for utvikling, navnet, ordet, utdatert på alle mulige måter. Så det jo ikke tvil om at det ser vi på. Men det handler jo ikke bare om liksom det navnet. Det har vært og et viktig program. Det handler ikke om å øke oljeproduksjonen i samarbeidslandene våre. Det handler jo om, sant, WWF er en av de viktigste aktørene i olje for utvikling. Nettopp på en måte begrense de miljøskadelige virkningene og sørge for at det faktisk er, eller andre deler av det som handler om at det er pengene som kommer inn, treffer i en struktur som gjør at pengene kommer hele befolkningen til gode. Sånn, så det handler mer om en ressursforvaltning for utvikling mer. Men det er jo helt åpenbart at der er det, som i veldig mye av det andre vi gjør, så må vi tenke annerledes. Og det har vi jobbet med i mange måneder allerede, og det er et kjempegodt miljø som har jobbet med i Kunnskapsbanken og i olje for utviklingsprogrammet i Norad, som er veldig trygg på at skal klare å jobbe videre med det. Men klart at det er en helt annen måte å møte de landene på, da, som ofte har hatt, hvis det er lov å si det, alt for høye forventninger, ikke bare om hvor mye penger de skal på en måte få tilbake inn i statskassen, men når de pengene skal komme. Og så vet vi også at den samme diskusjonen som vi har her til lands, så vil den komme med et enormt potensial for fornybar energi i mange av de samme landene, i mange av de samme regionene, så blir det ekstremt viktig at vi er på der og bruker liksom den kunnskapsoverføringen vår der. Og så er det jo påvirkninger. Jeg var i Malawi, og en av diskusjonene vi hadde var blant annet, det var ikke så mange kullkraftverk som på gang der, men det var ett. Og det å se at Kina, i de diskusjonene som var, altså mens vi var der, ifra med å trykke på knappen og komme i gang med byggingen på det i kullkraftverket, så hadde liksom kalkylene der endret seg så mye at de, i hvert fall det vi fikk over bordet der, var at de var i ferd med å terminere det prosjektet. Da må vi ha et alternativ, da må vi være der og rett og slett både overfor myndighetene, og da hadde jeg møte med både EU, Tyskland og de andre viktigste ambassadene der, og hvordan vi kunne være med å bidra slik at de fikk alternativer raskt, og det så lønnsomheten nede. Og det samme, et annet eksempel knyttet til det her, var jo den japanske utviklingsbanken, som den uka her har tatt en investeringsbeslutning på å ikke investere i kull. Og der hadde statssekretæren min møte når han var på besøk hos deg, der vi var veldig, veldig tydelige på akkurat de tingene her. Så det er liksom et større bilde da, enn bare olje for utvikling, men en forandring som har skjedd. Og jeg tror jo vi ser på en måte det knekkepunktet i forhold til investeringsviljen i fremvoksende marked på fornybar energi. Ja, type garantiordninger som vi og andre er med å bidra med, og det har kanskje hjulpet å akselerere det, men her tror jeg veldig, veldig, veldig mye vil skje, altså, heldigvis. Og kanskje kan det være en sånn, litt sånn rar bieffekt da, av det vi er oppe i nå, når vi ser at
klimatallene, sånn de umiddelbare endringene fordi at samfunnet blir stengt ned, så ser vi jo en sånn kortsiktig effekt, positiv effekt i en del land, som kanskje kan få både noen myndigheter og andre til å få inn opp for hvor viktig det her faktisk er. Så, men olje for utvikling er en av de tingene som må gjennom en naturlig endring, sånn som veldig mye av det andre en har drevet med, som har vært godt i sin tid. Og Thea, hvordan tenker du at på en måte diskusjonene rundt gjeld og lån, altså når det kommer til klimafinansiering, hva tror du mulighetene er for bevegelse nå post-koronakrisen på akkurat dette området? Det er et veldig godt spørsmål. Det er veldig sånn vanskelig å finne liksom en balanse mellom hva man håper og hva som er realistisk. Men det er jo på en måte, man vet jo samtidig at ofte så er det jo på en måte sånne kriser som setter ting på spissen, som ofte skal til for å utløse en endring. Og sånne endringer som utløses kan jo være i en negativ retning, selvfølgelig. Men hvis man prøver å liksom ha begge hendene på rattet og liksom styre det i en god retning, så kan det også gi muligheter for innovasjon på ting som har stått stille i mange år, da, som det har vært stort behov for. Men man har ikke liksom, det har ikke blitt tydelig hvor prekært det har vært, fordi det ikke har fått så store konsekvenser enda. Men nå tenker jeg fremover at det utvilsomt blir vanskelig å løse alle utfordringene som kommer, og ikke minst tenke på hvordan man skal oppfylle bærekraftsmålene hvis ikke man finner gode, koordinerte, overordnede globale systemer for å håndtere statlig gjeld. Både å sørge for at vi ikke havner i samme fella i gang etter gang, som var at vi hadde jo HIPIC, Heavily Indebted Poor Countries Initiative, slette. Rundt 2005 så var jo de fleste av disse landene tilbake på nesten null i statsgjeld. Og så klarte man ikke å få på plass gode systemer for å hindre at det samme skjer igjen. Ikke sant? Så hvis vi får på plass systemer for å slette gjeld, så må vi også få på plass systemer for å hindre at det samme skjer igjen. Og jeg tror at de to tingene, at nå kan det bevege seg på de to feltene, fordi man ser at man så fort har havnet i samme fella igjen etter forrige runde. Og så, ja, som sagt, FN har jo nettopp hatt et nytt initiativ på det her, som på en måte kan gi håp om at den ballen kan begynne å rulle litt. Så jeg tenker at det man trenger er at folk engasjerer seg. Skrive ned på kampanjer, dele ting i sosiale medier, melde seg inn i en organisasjon, bli med i slugg, ja, og så videre. Tusen takk. Og så tenker jeg at vi har vært litt inne også på småskala fornybare prosjekter i strategien fremover der. Naturvernforbundet har jo en del sånne internasjonale prosjekter i Afrika med samarbeidspartnere på det her. Og der vet jeg, du har vært i Mosambik og besøkt noen av partnerne våre der inne. Men hvordan vil Norge sørge for å videreutvikle den støtten til småskala fornybare energi i strategiene fremover, så ikke bare det er store prosjekter? Takk. Dessverre så er det noe av det som jeg har vært litt opptatt av med å få høre fra samarbeidspartnere. Dere kjenner jo noen av dem som dessverre er veldig, veldig hardt rammet og har måttet trekke ut en del av sine ansatte. Og så ser vi jo at de store fornybare prosjektene, der går litt som planlagt. Der er det liksom langsiktige kontrakter. Mens det er nettopp akkurat de initiativene som du snakket om her, som sånn off-grid-løsninger og små innovative løsninger knyttet til jordbruk og sånn, som faktisk må stoppe opp fordi at folk ikke får komme ut. De har ikke muligheten til å betale for tjenesten sine. Det kan være sånn type mikrofinans, lånesparegruppe som har vært i koblinga til det her. Så jeg er faktisk bekymret. Jeg har ikke noe godt svar der også. Og det er jo litt det samme her. Altså, her blir jo en permittert for reduksjon i på en måte lønna si, men der er det jo fra å ha en anstendig lønn og ha et prosjekt og ha tatt opp noen lån til å gå til null inntekt og ikke ha mat. Så det konsekvensene her er så ekstreme da, der ikke det finnes liksom krisepakker og hjemmekontor. Så det og vi har, altså verden har ikke noe godt nok svar på hvordan vi skal klare å møte det. Det må jeg bare si. Så jeg er virkelig bekymret for at vi liksom blir dratt tilbake igjen, altså. Ikke minst på disse her minste og mellomstore prosjektene våre, der det vil ta lang tid igjen før vi
faktisk vet helt hvordan det har gått. Altså, det er jo de viktigste samarbeids- og nøkkelpartene våre der. De sitter inne med låste dører og får ikke lov å gå ut. Og konsekvensene om de gjør det i dag i mange av landene er veldig store. Så, nei, det er nok sannheten i hvert fall så langt. Men vi følger det i hvert fall veldig tett opp da. Både, jeg prøver det med frivillige organisasjoner og med myndighetene i det området for å prøve å, liksom, å få fiske ut hva situasjonen er. Og motivere organisasjonene her til å holde kontakten med sine. Og ikke minst at vi jo finner på en måte fleksibilitet nok, slik at om ikke de prosjektene lar seg gjennomføre fullt ut, så gjør vi det vi kan for at de slipper både å permittere, kan vri litt av innsatsen sin nå, jobbe med langsiktig planlegging, slik at når vi er gjennom der, så kan de på en måte så godt som mulig da holde trykket oppe. Men nei, det er virkelig en stor bekymring det, altså. Det må jeg bare si. Det må jeg si. Takk for veldig godt svar, altså. Og ærlig svar, det synes jeg fint. Så tenkte jeg at jeg skulle høre med Hans-Peter. And Andrew, I don't know which one of you who feel called to answer this question, but how do you think, or do you think that the world will manage to meet the $100 billion target for climate finance in the coming years, and especially with the global situation that we're facing now? Wow, yes, that's a very good question. In fact, with Andrew, we are doing a study for Oxfam International, which will publish a shadow finance report. It was planned for June bond meeting, but maybe in October, the intersessional meeting. And we try to look at the issue. I don't think they will reach the 100 billion by the end of 2020. And there was even a reply before the corona crisis. The private part is not increasing as much as in the earlier years. And it's mainly the increase is done by the multilateral development banks, 7 multilateral banks, 40%. They are the one with the highest increase. And the bilateral are not increasing as much. And the European Commission and European Development Fund and European Investment Banks are, of course, important, but still it's about 5 billion. So the bilateral European donors are about 30% of all climate finance. I still believe that bilaterals are very important to balance a little bit that the multilateral banks are increasing so much. Therefore, I see a division of labor maybe should be more that the banks can do these large renewable energy investments, infrastructure and things, where bilateral donors, personally, I think they should maybe go up to 70% adaptation resilience through bilateral programs, the embassies, through the Norwegian and international NGOs, because it's really a challenge that we are only about 25% of the total is adaptation. It should, according to Paris Agreement, they call it balanced. If we say balance is 50%, that's a long way to go from 25 to 50. It's about from 13 billion to 50 billion. It's a really long way to go. And particularly if we want to do a good job out in the countries with community participation, strengthen institution in Ethiopia, in many countries. I think it's a job where I believe the bilaterals can play a very important role. I read your peer review of the OECD peer review of Norway's development cooperation. I think it was in March, 1 year ago. It's really positive about Norway. So you have very good skills for doing development cooperation, both the embassies and the NGOs and the private sector. So I think you should go from this 12 billion Norwegian kroner and do part of that bilaterally. Thank you. Thank you, Hans-Peter. Og jeg tenker at med det så skal vi gå mot en avslutning. Tusen takk til alle dere fire for at dere var med. Thank you to all four of you. Og så tenkte jeg også at jeg bare skulle minne om at det blir en ny episode av Klimastua allerede på onsdag om 2 dager kl. 12 om oljeboring i Arktis, den beryktede iskanten, om klimasøksmålet til Høyesterett,
så mye spennende med da innledningen, blant annet også fra Knut Einar Rosendal, som professor i samfunnsøkonomi. Så tune inn på det om to dager, og for nå, takk for at dere var med, og ha en fin dag videre.